Det er jo kjent. Ungkaren kommer tilbake til TV-skjermene våre i nær fremtid. TV Norge har tatt på seg oppdraget med å få tilbake dette ikoniske programmet. Allerede i år skal det spilles inn. Men hvem skal være ungkar? Det satt vi og grublet litt på, og da kom vi på at vi faktisk har fått noen hint da vi møtte David Eriksen og hans ekskjæreste Hedvig for noen måneder siden. Får vi David Eriksen som ny ungkar? Se og bedøm sjæl. Dagens kjærlighetsklipp presenteres av Gift ved første blikk. Har dere fått noe tilbud om noe dating på TV eller noen henvendelser i den retningen der? Har ikke du fått det? Du har fått det. Bachelor eller sånt da? Eller ungkaren, David? Ungkaren. Vi snakker ikke om det nå. Har du sagt ja? Har du sagt ja? Nei. Ja, for dette er hemmelig åpenbart. Dette må vi jo grave litt mer. David, er du den nye ungkaren? Så her er det null kommentarer, altså. Oi, ja vel! Han har sykt mange beilere. Det er helt insane. Å ja, skal jeg holde kjeft? Nei, vi legger den død.